Ja, hjertelig velkommen til Jotun. Nå står vi utenfor den nye store fabrikken vår her i Sandefjord. Det var jo i Sandefjord det hele begynte i 1926, riktignok på andre siden av fjorden. Men vi har nå vært så heldige og fått en ny flott fabrikk her som produserer husmaling til hele Skandinavia. Ja, så akkurat nå befinner vi oss på laboratoriet vårt i Sandefjord. Det er her vi utvikler alle produktene våre for det skandinaviske markedet, og i stor grad de store internasjonale merkene vi eksporterer. Vi er et av de største private laboratoriene i Skandinavia, og det desidert største malingslaboratoriet i Nord-Europa. Og det er på mange måter her det starter med utviklingen av produktene. Videre så produserer vi det på den store fabrikken vår her i Sandefjord. Til tross for at 80% av Jotuns virksomhet nå er utenfor Norges grenser, så er vi utrolig stolte og glade for at våre eiere har besluttet å bygge et nytt konsernsenter og fortsatt ha hovedkontor nettopp her i Sandefjord.